Hallo. Hallo, dette er Knut Jørgens Dagsengelingsen her. Med en ny bloggoppdatering. Sitter her hjemme nå og surrer. Skal snart streame reviews av harddiske menn. Steam Series. Ikke Steam Series, men Seagate. Sorry, nok. Da sitter jeg og surrer. Mac-y noe her. Ja, Mac-en må brukes. Ja, de siste videoene. Sur, kjøp meg mikrofonen etter hvert. Som det går, bruker da min iPhone 5. Ja, den er tom for batteri nå. Den gamle Samsung. Grammy. Og her ligger jo sånn i kjenten. Funker ikke den her. Ah, shit. Og nettbrettet mitt da, fra Lenovo. Custom F. Fy faen, altså. Ser jeg litt rundt hvor jeg bor enn her grønne. Bare på soverommet mitt, altså. Fy faen, det ser kul. Jeg må knytte den. Jeg skal fjerne det her nå. Nei, jeg skal fjerne lyset. Det ble bare hvit. Det var hvit dette her, ass. Svar på for det, ass. Det ble bare hvit. Basically. Jeg har blitt mye mer reddig og rotuna, da. Startet den bloggegreiene mine. Jeg har blitt et mye mer rotuna. Folk vil jo si det bare. Er det en positiv forbedring? Jeg har blitt et mye mer ryddig rotuna. Men sikkerheten er at jeg har rått her. Jeg har ikke gjort noe her. Egentlig sånn. Flytta i det siste. Senga er lagt som F. Nei. Kanskje ta på meg jakka mi. Så skal jeg snart på tur. Kanskje snart skal ta meg en tur til Storbritannia. Gjør jeg noe sur der. Basically. Ikke så mye interessant som skjer egentlig. Jeg er bare glad for å komme ut. For det stedet jeg har sett i det siste. Hva var det liksom? Jeg er bare veldig glad for å slippe å sitte der. Slippe å sitte der jeg satt det siste halvåret liksom. Det siste et og et halvt året, nesten to året. Nå ser jeg. Så, det er mye jeg sitter inne på sykehuset. Kjøkkenet mitt. Ser ikke ordentlig ut der, eller? Jeg vet ikke hvordan det skal bli vitt igjen. Fokuserer der, får jeg nesten legge på. Kort oppdatering. Knutser. Ja, fortsetter vi igjen her da. Fjeset mitt ser faen meg ikke ut. Jeg burde bare vært meg, men gidder jo ikke det, jeg. Den går jo ikke. Den går ikke som faen, sier jeg. Jeg er nesten på poten. Nesten. Nesten på poten. Scary shit, ass. Fotoredigere dette her, så det sitter sånn. Helvete. Helvete heller. Fikk jeg ikke lov til å drive med alt det greiene jeg har holdt på med helt sist. Gikk det helvete. Skjønner ikke hvorfor da. Jeg gjør bare som vanlig. Jeg gjør bare som vanlig, liksom.
gær jeg? Han gjør aldri noe gærlig jeg. Aldri gjort. Aldri gjort. Han var på sjukestad, jeg vet ikke hvorfor. Aldri gjort noe gærlig. Nei, aldri gjort noe gærlig. Venter om en, vent, nå kommer fra meg. Jeg får ut igjen nå, nå er jeg ute på det der. Det gir vi så sterk inn, liksom. Slipp av å måtte se seg for skuldra og fucking sekken, liksom. Lage videoer og være redd for at folk skal stå med noe fra tala og alle dritt, liksom. For å miste rettigheten av det, liksom. Basically, hvor er det du sitter på fucking paragraf 3-3 i psykisk helsevernloven, liksom. Det er jo jævla mye sykdommer da, når du ser på den paragrafen her, for å si det sånn. Jeg er glad for å være fri igjen, altså. Derfor er jeg kjegget og jævla alltid gitt opp på arbeid, man vet. Nesten etter et halvt år. Uff. Sikker ut. Sikker ut. Faen, ass. Vet du hva jeg begynner å lære meg, ass? Snakker